I dette tipset skal du få se hvordan du deler en celle i 2 overskrifter i Excel. En smart og enkel måte du kan bruke for å få regnearkene dine til å se bedre ut. Så ikke gå glipp av dette tipset, følg med. Hei og velkommen til et nytt fredagstips. I dette tipset skal du få se hvordan du visuelt deler en celle i Excel til å vise 2 overskrifter. Det er praktisk når du ønsker at en celle både skal forklare innholdet i vertikale og horisontale tabeller i regnearket ditt. Med denne metoden kan du enkelt vise fram innholdet ditt på en smart måte. Som alltid er det enkelt å få til selv, bare se her. Du kan begynne med å starte opp Excel slik som dette. Her har jeg noen tabeller som jeg har laget som viser hvor mange Microsoft 365-lisenser hver avdeling har, og hvilke typer Microsoft-lisenser som benyttes. I denne tomme cellen skulle jeg gjerne hatt noe som viser både avdeling og type Microsoft-lisens. Men før vi løser det, så ta deg gjerne noen sekunder til å abonnere på YouTube-kanalen vår. Her får du ferske nyheter og tips hver eneste uke. Du kan starte med å skrive inn det som beskriver kolonnen med avdelinger her i denne tomme cellen, slik som dette. Nå bruker du tastekombinasjonen Alt pluss Enter for å lage et linjeskift i cellen. Deretter skriver du inn noe som beskriver kolonnen til venstre. Her skriver jeg inn lisenstype. Enkelt, ikke sant? Nå skal vi dele cellen. Start her med å klikke på kantlinjeikonet på verktøylinjen. Deretter klikker du på flere kantlinjer som du finner nederst på menyvinduet, slik som dette. I det neste menyvinduet kan du begynne med å klikke her på den tykke streken, slik at vi får et tydelig skille mellom kategoriene i cellen vi deler. Deretter velger du denne skråstreken her til høyre, som skal visuelt dele cellen. Avslutt med OK når du er klar. Som du kan se av resultatet er cellen tydelig delt inn av den tjukke streken vi har laget. Men som du sikkert legger merke til, så ser det ikke helt ferdig ut ennå, så vi har litt igjen å gjøre før vi er fornøyd. Ja, nå kan du dytte avdelingen bokstavelig talt med mellomromstasten til den havner på høyre side av cellen, slik som dette. Det er slitsomt, men veldig nyttig trening både for kropp, helse og det ferdige resultatet. Nå kan du avslutte med å gjøre teksten litt fetere, slik som dette. Og vips, så har du en tøff delt celle som viser både avdelinger og lisenstype. Smart, ikke sant? Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Likte du tipset og vil se flere tips fra oss, abonner gjerne på YouTube-kanalen vår. Eller følg bloggen vår, vi kommer med ferske nyheter og tips hver eneste uke. Vi ses i en annen video.